Tiene medio, ¿verdad? Hasta luego, ¿cómo no? Lo cuelgo, ¿qué más? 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 ¿Qué Thank you.
vamos a ver. Akkurat om det. Der satt den der? Ja, om det, ja. Ja, men du satt det fullt. Ja. Ja. Og kom igjen om. Og så hadde jeg pisse med 66 dager. 85. Fint i bæren. Skal du opp i dag, så? Ikke det, da. 25. Ja. Ja, bra. Takk, altså. Ja, men det kjøpt. Hva det siste der? Fire.
Bra. Nå lager jeg no comment. J'arrête pas. Sixte pilote. Pour Diane. Non. Diane, du monde. Oh, on va. Ja.
Sondre. Åh, men da. Det jo god store. Det jo mine. Det er sånn min, men det spennende der. Fantastisk. 100. 106, ja. Nå er 4 hjulet. Det er så fire. Lenge. 106. Og så er jeg heldigvis elvaren da. Og det er 19 og 8 i hulet. Så er det ikke om det er plass av 14. Fy faen! Ja, så på 20. 27 deft. Åh, oh. 10 alt. Ja. 32. Åh, oh, fy fader. Det helt nesten. Nesten. Åh. Oh. 0. Ja. 10. Åh, oh, ja. Nei, nei. Faen, det er veldig god. Kjempegodt. Null. Ja. Ti. Det er to. Takk for meg. Nei, det er stedet for vanske til å gjøre det. Ti. Der. Jon Olav, gammel. Faen, det er det. Det blir bra. Mm. Det blir bra. Det blir spennende ut. Sikkert.
80-100. Svinga, den här tommen. Tre bilar, nylde. Det är lite. Tre, ja. På sista. Gått sista regn. Den som är min och det här var min. Jag må. Hur fan det är jag? Det blir ju en liten bil. Hejlade bil. Hejlade bil. Hejlade bil. 45. Jag vill heja på bägge två. Ja, ja. Men det første vi sier, første gang kanskje det 3-3 der. Nei, hvis jeg... Marie da. Ah, men... Åh, oh. Nei, ja. Det var nye her. Nye. Det er så stor av kommentatoren var her. Sa kommentatoren da, vet du. Already commentating. Patreon. Det var bra, det var et unike. Men det är inte rädd i bärreformen. Men det är pressat att du gör André när du snillar om. Disciplin på tribunen. Ska man till klart att du får mest på mig och jag ser att det får mycket bära då. Ska jag gå? 80-20. Det är svårt att hitta sin mat. Kom idag. Ja men. Hur ser du? Så? Här? Ja. Vill du göra bättre? Exakt. Jag gör det bättre. Sexti. Där är jag också. Det är också där. Nå var den blå enn. Ja, i hvert fall, blå. Og faen, så mye bil jeg på 457. Du vil ikke se på den, ok? Välkommen i gruppen någon gång. Helvete är det, ja. Rätt ditt är skandal. Särskilt. Är det vart det? Ja. Tools it through. Där är det. Undrar vi då. Nej, jag tar inte upp bilen. Vad är det?
Jeg har jo sett noe litt. 24. Ja, det ser ikke ut. Ingen dør. Jeg kikker ikke innpå, så jeg kikker innpå sakte, men sikker, så. Hva skal jeg kjøre? Ikke om meg. Åh, hva fint. 206. Jeg har jo sett noe så dårlig. 23. 25. 20. 28. Georg. Georg André. Ja. Må du si ikke om meg, men om det her. Var det dårlig? Nei, ja. Var det bare det grov? Ja. Ja. Nei, for takk. Takk for kampen. Takk for kampen.